I denne presentasjonen så skal vi se hvordan programmet PowerPoint er bygd opp. Programmet har et bånd øverst. Det er delt inn i ulike kategorier eller menyer. Vi har hjem, sett inn, utforming, overganger, animasjoner, lysbildefremvisning, se gjennom, visning og tillegg. Fil er også et menyvalg. På det båndet så ser vi de ulike verktøyene vi kan bruke. I selve hovedvinduet, altså det store vinduet til høyre, så ser vi en forhåndsvisning av det enkelte lysbildet. I kolonna til venstre så ser vi en oversikt over lysbildene i presentasjonen. Foreløpig så har vi bare ett lysbilde i presentasjonen vår. Under forhåndsvisninga så har vi da altså et notatfelt. Dette notatfeltet vil ikke bli vist under en presentasjon, men er et støttenotat til den som skal holde presentasjonen. Under der igjen har vi en statuslinje. Der ser vi hvor mange lysbilder det er, hvilket tema de lysbildene har, språk. I tillegg har vi også noen justeringsmuligheter. Nå har vi en normalvisning. Vi har også noe som heter lysbildesortering, lesevisning og lysbildefremvisning. Lysbildefremvisning er den vi bruker når vi skal kjøre presentasjon. Til høyre for det så har vi en zoom-funksjon for å zoome inn og ut av forhåndsvisningen. Da kan vi endre den til 50%, eller tilbake til 70%. Jeg setter den på 60, da ser jeg hele lysbildet. For å legge inn tekst klikker man ganske enkelt der det står klikk for å legge til en tittel. Og du har også muligheten til å legge til en undertittel. For å formatere teksten så er det likeland som i Word at jeg markerer teksten som jeg vil endre. Endrer jeg for eksempel skrifttype, skriftstørrelse, om det skal være fet, kursiv eller understreka. I tillegg har jeg muligheten til å ha skyggelagt tekst. Vi kan også endre farge på teksten. Her er det bare å prøve seg fram. Nå skal jeg lage et nytt lysbilde. Og på dette båndet, under menyvalget hjem, så er det noe som heter nytt lysbilde. Hvis jeg trykker der, og der kan vi se at den lysbildeknappen her er todelt. Hvis jeg trykker på den øverste delen, så kommer han med en standard oppsett av et nytt lysbilde. Her er det bare å legge til en tittel. Og teksten som skal være poengene man vil fremheve. På samme måten som på det forrige lysbildet kan du også endre utseendet på teksten her ved å markere den og velge skrifttype og så videre. Vi vil også se at dette her i utgangspunktet er en punktliste. Jeg kan endre det til en nummerliste. Jeg kan ha innrykk. Eller rykke tilbake. Sentrere teksten. Høyre stil. Blokkjuster. Her er det også bare å prøve seg fram. Jeg kan også tegne inn figurer rett inn i presentasjonen. For å fremheve enkelte poenger. Her kan jeg velge en standardfigur som en pil. Tegne den inn. Vi skal se mer på hvordan man kan tegne og legge til figurer i presentasjoner på en senere video. Hvis jeg vil endre eller ha et annet oppsett på lysbildet, så kan jeg gå på oppsett og velge for eksempel å dele
vi spiller med to kolonner. Og der får jeg en mulighet til å legge til en tekstkolonne til høyre. Hvis jeg endrer på plasseringen av den kolonnen, og det gjør jeg ved å ta musepekeren over den stiplede linjen som er rundt. Nå ser vi at det er en stiplede linje rundt den høyre kolonnen. Hvis jeg klikker på noe av teksten i den venstre kolonnen, så får jeg en stiplede linje rundt der. Jeg kan ta musepekeren og treffe akkurat på linja, og musepekeren endrer seg da til å bli et kors med piler i alle retninger. Hvis jeg da holder inn i musepekeren, så kan jeg flytte rundt den rammen og ha den et annet sted på skjermen. Hvis jeg angrer på det jeg gjorde, så kan jeg enten angre på vanlig måte, eller jeg kan gå til det som heter tilbakestill. Da vil jeg sette alle de forskjellige elementene tilbake til det som var utgangspunktet for dette lysbildet. Nå har vi laget vår første enkle presentasjon. Og her kan vi også se på de ulike presentasjonsvisningene som vi ser nede på statuslinja. Hvis jeg nå går på lysbildesortering, så får jeg en mer oversiktlig oversikt over alle lysbildene. Nå har du bare to lysbilder foreløpig, så dette er oversiktlig også på den opprinnelige visningen. Så da går jeg tilbake til normalvisning. Vi skal nå lagre presentasjonen vår. Da går vi på fil, lagre som, og så gir vi den en tittel. Velg hvor du vil lagre den, og trykk lagre. Under filmenyen så har vi flere andre valg, sånn som å åpne. Vi kan se de siste PowerPoint-presentasjonene. Vi kan velge å skrive ut, lagre og send, alternativer, hjelp, og så videre.